Ja, jeg må takke for at jeg ble invitert. Jeg ble egentlig invitert til å snakke om oljefondet, ikke sant? Og da sa jeg at egentlig så kan jeg ikke så mye om oljefondet. Jeg kan mest om oljevirksomheten, altså det som går andre veien. Og generelt sett så mener jeg at oljefondet er så tvers gjennom umoralsk. Altså i sitt vesen, og derfor så har jeg også blitt vanskelig for å gå inn i alle detaljene rundt det, men jeg skal si litt om det, men når jeg likevel sa ja, da, så var det fordi jeg fikk anledning til å ta opp noe som jeg er veldig opptatt for tiden, og som er altså et punkt som altså vi er i en situasjon der det faktisk går an å gjøre noe samtidig som det går an å gjøre noe som er fryktelig feil, nemlig altså spørsmålet om å bygge ut de to store nye feltene som nå er funnet på norsk sokkel. Som bare for å ta konklusjonen en gang, de må stoppes. Altså det må stoppes, og det må utsettes, og det utsettes i lang tid, hvis ikke så vil det få ødeleggende virksomhet i norsk økonomi. Og det vil helt åpenbart også være en dynamikk som vil også få en skape en dynamikk som vil få en ødeleggende effekt for miljøet i Norge. Ikke fordi at det feltet representerer i og seg noe spesielt stor miljøutfordring i seg selv, at man bygger ut det feltet. Det ligger i et område som er ganske, altså man har ganske god erfaring med å drive med olje, men fordi at det vil skape en oljevirksomhet som er så stor at den ikke kan overleve uten å kaste seg over de mest sårbare områdene våre. Så bare for at jeg fikk sagt det med en gang før jeg liksom begynner på historien, for jeg har en tendens til å begynne på historien, så blir jeg der. Men altså det er det haster, og jeg håper virkelig at SV som er her, og andre som er i politiske organisasjoner, kan fremme dette faget nå, nei, dette kravet. Men først, jeg må si litt da om oljefondet. For at oljefondet er jo da et produkt. Altså det er jo et produkt av produksjon på norsk sokkel. Og det er i og for seg et historisk uttrykk for den største feilen som er gjort under utviklingen av norsk sokkel, nemlig at vi brøt totalt med det som i utgangspunktet var målsetningene for norsk oljepolitikk, nemlig å ha et moderat investerings- og utvinnings- og letetempo. Det var det som ble slått fast i stortingsmeldingen som tok opp dette om framtiden i Olje-Norge i 1974, som slo fast at det åpenbart mest fornuftige var å ta ut denne oljen ganske sakte. Og det var mange begrunnelser for det. En av begrunnelsene var at man skulle, altså det var de fundamentale miljøspørsmålene, sikkerhetsspørsmålene, og spørsmål om altså at norske næringer også kunne lære seg dette her. Men det var også et spørsmål om en forståelse som var ganske fundamental den gangen, at dette tar før eller siden slutt. Dette er samtidig en næring som trekker til seg, fordi at overskudd er så stort, at det trekker til seg investeringer fra alle andre potensielle næringer. Derfor så vil det kunne ødelegge for annen industri. Derfor må det ikke bli for stort, det var utgangspunktet. Det var etter min mening et strålende utgangspunkt, og det var så det vi brøt med. Jeg skal si litt om hvorfor, og jeg skal si ganske mye om hvordan oljesektoren fra å være ganske regulert, og ganske planorientert del av norsk økonomi, har blitt en totalt liberalisert del av økonomi, litt uten at folk flest egentlig er klar over det, fordi at det foregår litt utenfor hverdagen til folk. Først altså, hvorfor mener jeg at oljefondet er umoralsk? Det handler rett og slett om at oljefondet, det representerer den delen av overskuddet fra norsk oljevirksomhet som ikke skyldes noens innsats. Det er av samme grunn, når Adam Smith selv skrev The Wealth of Nation, så skrev han om Norge faktisk. Og det han skrev om Norge, han stilte et grunnleggende spørsmål. Hvordan kan det ha, altså det var i 1776, altså The Wealth of Nation, sa han, hvordan kan det ha seg at norske skogeiere plutselig blir så mye rikere kun fordi at økonomisk aktivitet i andre deler av verden øker. Så det jeg forstod da var at det å eie og kontrollere en råvare kunne gi deg verdier som ikke skyldtes risiko, ikke skyldte hardt arbeid fra arbeidere og så videre, som skyldte kun at du eide og kontrollerte en ressurs som var rik fra naturen sin side. Det mente Adam Smith var umoralsk.
En som gikk veldig mye lenger og diskuterte dette var David Ricardo, som skrev om dette også et par ti år senere, og som skrev da om begrepet grunnrente. Og han mente på samme måte at dette var umoralsk. Og for han så representerte altså de som satt og eide og kontrollerte land, det var disse aristokratene, som han på samme måte som Adam Smith mente at så det var et skikk som overhovedet ikke hadde noe produktiv hensikt i økonomien. Det var kun en hemsko på videre økonomien, fordi at det dreide seg om et aristokrati den gangen. De satt og eide og kontrollerte store jordområder som leide det ut til kapitalister, som igjen leide en arbeider og så videre, som fikk sin profit. Mens da, dette aristokratiet, fordi de satt og eide den beste jorden fra naturen sin side, kunne gjøre ingenting. De satt utelukkende og tok ut rente. Det var umoralsk, og det var, for Adam Smith, så var det så umoralsk han mente at altså, aristokratiet ble dumme, dermed så burde de heller ikke ha rett til å drive politikk, for de ikke drev med verdiskap og virksomhet. Apropos oljefondet på 3,2 til 3 tusen milliarder kroner som vi i Norge har i dag. Altså, for det, altså, olje er selvfølgelig en virksomhet som har enda mye større element av grunnrente. Så ja, oljearbeiderne gjør en heroisk innsats for å ta opp oljen. Ja, det finnes ingeniører som er flinke, det finnes geologer, noen av disse som har vært med å funne dette feltet som nå er Aldalsnes og Aldosfeltet, som ligger omtrent midt i Nordsjøen. Og ja, det finnes i år selv, hvis man skal prøve å se det fra en kapitalistisk ståsted, noen som er villig til å ta risiko, innovasjon og så videre. Men alle de har fått betalt, og ikke bare det, vi har fått veldig godt betalt, før det settes penger inn i det norske oljefondet. Så det er utelukkende verdier som skyldes altså at noen et eller annet sted i verden må betale mer for en ressurs som ikke noen da har lagt tilsvarende arbeid, svette, risiko og disse tingene som man kan forbinde med kapitalisme å gjøre. Det er oljefondet. Det er umoralsk. Det er like umoralsk som den gangen Adam Smith og David Ricardo skrev om dette der. Og i år seg en som heter Henry Lord, som jeg nevner ganske mange sammenhenger, som skrev en bok som ble veldig populær på slutten av 1800-tallet. Den kom ut i 1879, The Progress and Poverty, het den. Han skrev om dette 100 år etter Adam Smith. Og han har sett, her har vi massevis av økonomisk utvikling, massevis av oppfinnelse, verden har jo gått stormskritt fremover. Men likefølge så er de fattigere i dag enn de var for 100 år siden. I mange byer, skrev Henry George. Og han mente at problemet var at det var veldig masse grunnrentenister rundt omkring, og mente at som prinsipp så burde man alltid sørge for at det som ikke er altså skyldes arbeid eller investering og konkurranse og kapital og sånt, som er grunnrente, det må per definisjon alltid tillegge staten. Eller i og seg allmennheten, det var utgangspunktet for han forståelse. Og det ble lest i Norge. Den boken ble altså, trykt i 3 millioner eksemplarer, det der, altså 3 millioner eksemplarer. Den ble oversatt til masse språk, veldig populær, en av de som leste den. Den var oversatt til dansk og svensk, ikke norsk. Det var Castberg, som var den som førte altså, disse vannkraftlovene i pennen. Og utgangspunktet der var det samme. Disse verdiene, de var der fra naturen sin side. Derfor så tilhørte de ikke altså, skogeierne, som eide skogen på hver siden av fossen, eller grunneierne, eller bøndene, som eide altså, jorda på hver siden av fossen, men det tilhørte samfunnet som helhet. Og det var en verdi og en tanke som faktisk ble overført via det lovverket fra vannkraften og inn i det norske konsesjonssystemet når vi da fant olje på et veldig gunstig tidspunkt for Norge i 1969 med Ekofiskbundet. Sånn, og det var grunnprinsippet. Sånn, så var det, ikke sant, det som var og ble det ganske store moralske problemet. Hva gjør vi da når vi har satt i gang oljevirksomheten, vi har fått ringvirkninger og alle disse tingene som jeg skriver om i heftet som jeg ikke skal ta opp nå, og vi ender da opp og får et overskudd som er da mye større enn det som vi har altså, tilført med vårt arbeid. Og ikke bare det, det oppstår et moralsk problem til. Dette er en ressurs som er ekstremt verdifull fra naturen sin side. Så som vi, som en av de nasjonene som har eiendomsrett og kontroll over denne ressursen, har et historisk ansvar for å forvalte fornuftig på menneskehetens vegne. Så det er vårt ansvar. Og det er en ressurs som vi vet at hvis det brukes så fort, så fører det til global oppvarming, det vet alle her, sånn, det er ekstremt i seg selv, men det er også en ressurs som er ekstremt verdifull i den forstand, at man kan gjøre så mye fantastisk med den. Altså andre ting som er mye mer fantastisk enn å brenne opp til å
kjøre biler rundt omkring i verden og sende fly rundt, men det finnes faktisk andre energikilder som kan sørge for en fornuftig transport. Så det en ressurs som faktisk ganske avgjørende hvis menneskeheten som sådan skal opprettholde det samme befolkningstall vi har i dag, ha de medisiner vi trenger, alle disse tekniske ting som kan lave oljeprodukter, så må vi i hvert fall ha dette produktet i tusen, flere tusen år fremover. Hvorfor skal ikke vi tenke sånn moralsk? Så vi har verdensreligioner som ble til for mer enn 1000 år siden, som dominerer ideene til folk i dag. Vi må tenke på samme måte i forhold til en så ekstremt verdifull ressurs. Likefullt, det som har skjedd, at vi brød med alle målsetninger, og det skjedde da slutten av 80-tallet og begynnelsen av 90-tallet. Det skjedde med liberalismen. Og det var to dynamikken som gjorde seg gjeldende. Og den ene dynamikken, den var egentlig ikke så mye med liberalisme å gjøre. Det var at man, når det kom til en krise, et problem, så gjorde man det som var lettest. Det som betalte seg fortest, og det var å øke investeringen i oljevirksomheten. Altså det var mange måter man forsøkte å regulere på det, ikke sant? Man hadde et tak på oljeproduksjon en stund, og så på 80-tallet så innførte man og diskuterte man å ha et tak på investeringene. Man bestemte seg for å legge seg på 25 milliarder kroner årlig, og det var omtrent der man lå på 80-tallet, og da var aktiviteten ekstremt høy. Og så kom da bankkrisa, ikke sant? Jeg helt sikker på det, hvis dere snakker om krisa, så har du vært inne på også den norske bankkrisa, som kom på slutten av 80-tallet, som da faktisk den første ordentlige finanskrisa i verden av den typen vi har sett i dag, interessant. Det kom før Sverige, som alle snakker om i USA i dag, som vi skal se om dette har skjedd før. Men Norge lå i fase cirka et halvannet år før Sverige. Og det skyldtes i mange ting, men det skyldtes dereguleringer, men det skyldtes også at det var pumpet masse oljepenger inn i dette norske systemet, der det ikke var investeringer, altså fornuftige investeringer å gjøre, men man pumpet da inn i eiendommer, spekulative investeringer og så videre, som da førte til en boble som sprakk, og så fikk vi finanskrisa, og så brukte man oljevirksomheten, altså man brøt med prinsippet om å begrense investeringsnivå til å løse dette her. Så i løpet av fra 88 til 1993 så økte investeringen fra 25 milliarder til 57 milliarder kroner. Sånn, og dere vet sikkert tallene i dag, noen som har det siste tallet, du kanskje har det foran meg der, finanskomiteen. For i år, det ikke kjent enda, men også jeg vil tippe at det ligger et annet sted mellom 140 og 180 milliarder, litt avhengig av hvordan man regner det. Og hvis man regner det om til 1988 kroner, så vi cirka på sånn 80-90 milliarder 1988 kroner, altså tre ganger så mye som det som i utgangspunktet ble regnet for et høyt investeringsnivå på slutten av 80-tallet. Produktet av det, og konsekvensene var selvfølgelig at man økte oljeproduksjonen ganske kraftig. Og så begynte den, ganske åpenbart som følge av det også, å falle når man nådde toppen, og det var i 2000-2001. Jeg har jo fulgt med på de siste nyhetene om hvordan oljeindustrien har tatt denne nyheten om det fantastiske nye funnet. Og jeg må innrømme at jeg har veldig ambivalent forhold til det. På den ene siden, så fordi at jeg synes at olje er en verdifull ressurs, så synes jeg det bra at det finnes en verdifull ressurs, fremdeles igjen, altså at man ikke har tatt opp alt. Og sånn sett så det i og seg de geologene som faktisk fant dette, de har da gjort en slags produktivt arbeid som går utover det å ta ut grunnrente. For det går an å vite at dette en verdifull ressurs. Samtidig så har jeg jo merket meg hvor ekstremt hoverende alle aktørene har vært, og de har jublet så ekstremt på dette her. Og for meg så det først, og mange har lagt til at ha, nå alle disse kritikerne som sa at det var snart slutt, liksom. Sånn, jeg hørte til senest på radioen i dag tidlig, en NRK-reporter. Ja, men mener du ikke det? Er ikke de dumme nå? Det var liksom det som var budskapet. Og til det så kan man si litt forskjellige ting da. For første det viktig å sette funnet i perspektiv, hvor stort det egentlig er, og det har jo blitt justert opp mange ganger. Men nå vi på et nivå som tilsvarer omtrent Oseberg-feltet. Og det jo ganske stort, men det selvfølgelig ikke nok til å holde produksjonen på samme nivå som den i dag, for eksempel. Altså det tilsvarer omtrent kanskje 2 til 3 års produksjon av det vi har i dag, og det veldig bra å finne helt jafs, men 2 til 3 år forsvinner veldig fort i den store sammenhengen. Samtidig så, når oljeindustrien snakker om det, så sier man at dette 30 år i fremtiden, og inntekter i 30 år, og det i og for seg isolert
sant, hvis man da ser dette feltet helt isolert, så vil jo det kunne produsere i ganske mange år fra når man setter i gang produksjon. Så det sant nok. Men man forestiller seg at i mellomtiden at resten av norsk oljeproduksjon har fall, så behøver ikke produksjonen så bli relativt så stor, og Norge kan ha problemer av mange grunner allikevel i den perioden som kommer i mellomtiden. Men hovedproblemet ligger i den ekstreme veksten i aktiviteten som har vært. For når vi kom til 2001, på det tidspunktet, så hadde olje- og energidepartementet konkludert ganske entydig med at når det gjelder tempo på oljeutvinningen, så er det ikke noe vi kan gjøre med det. Det var en stortingsmelding i 1993 som sa at det er ikke mulig å styre tempo i oljeutviklingen. Det er ganske fantastisk. Altså, 1993, det var bare noe, altså, knapt 15 år etter man hadde voldsomme, gode ambisjoner på hvordan man skal styre det der, så konkluderer olje- og energidepartementet at det ikke er mulig å styre det. Og man brukte sånne begrunnelser for at hvis vi skal gå inn og styre, så blir det ufornuftige investeringer. Selskapene må holde tilbake. Det er de selv som er de beste til å gjøre dette her. Så nå har vi fått en teknologi, og når vi først har den teknologien, så må vi utnytte den i alle mulige sammenhenger. Hvis vi gjør noe annet, så vil ikke vi få bra nytte av det etterpå, og så videre. Massevis av argumenter som er ganske vanskelig å trenge igjennom på folk flest, men som er bare tull, stort sett. Sånn, stort sett bare tull. Det er selvfølgelig mulig å styre aktiviteten på oljevirksomheten. Og det har man faktisk gjort på en måte, men man har gjort det bare på ett virkemiddel. Man har brukt det eneste virkemiddel, da har man nemlig pøst ut alt som har vært av resterende altså konsesjoner. Har delt ut og gjennomført masse nye reformer på type ordninger som man har hatt for å dele ut konsesjoner raskt. Så mens produksjonen falt, og oljeprisen gikk opp og redda måtte, alle sammen, og aktiviteten økte fordi at marginale felt ble lønnsomme, så økte aktiviteten ytterligere som følge av at man delte ut mer og mer og mer. Og tenk på det, altså, i toppen for norsk oljeproduksjon var i 2001. Da var det ca. 23 000 direkte ansatt knyttet til oljevirksomheten, så hadde man alle ringvirkningene. Er noen som vet hva tallet er for 26 000. Jeg har tallet nøyaktig der. 26,1 sånn. Hva var tallet i 2010? 43.300. Altså, det er en vekst, og så har man alle ringvirkningene samtidig. Det er en vekst i sysselsetningen på over 60% i en periode da oljeproduksjonen har falt med over 40%. Og dette skyldes den altså, enorme deregulering av virksomheten, og det er forskjellige elementer i dette her. I tillegg så innførte man en total liberalisering, eller nærmest total liberalisering av omsetning av blokker og salg og kjøp av blokker. Så det ble lavet et eget aksjemarked for en særskilt gruppe av eliteselskaper, en A- og B-lag, som fikk lov til å kjøpe og selge blokker på kryss og tvers. For å få lov til det, så måtte selskapen gjennom med sånne kvalifiseringsrunder, prekvalifisering og kvalifisering, og så ble man kvalifisert til å bli operatør og så videre. Det har ført at i løpet av det tiåret så er det da skapt en sånn 60-80 selskaper. De slår seg sammen og splitter opp og blir flere hele tiden. Det går litt sånn frem og tilbake. Som er mer eller mindre spekulative. Og for å fôre ytterligere på denne aktiviteten her, så innførte de nye skatteregler. Jeg vet ikke om du har snakket om de. Sånn, nei, 2004 virket fra 2005. Som innebar at alle selskaper som startet opp aktivitet på norsk sokkel, som var prekvalifisert, som ikke skulle så mye til å bli, de fikk lov til å lete etter olje og få utbetalt skatt på forskudd. Så vet dere hvordan det fungerer? Nei, det er helt absurd. Men det er faktisk sånn at hvis du har 22 millioner kroner, og dette er bra, jeg vil lete etter oljefelt, så blir du prekvalifisert, og så setter du i gang og får en andel i en eller annen blokk, og så kommer staten og gir deg 78 millioner. De betaler ut i håndhånd på deg. 78 millioner, så 78% sånn. Og det er helt absurd, men det er hva listen her, hvis dere vil se den, over disse selskapene som fikk utbetalt penger for 2009, det tallene for 2010 kommer antagelig å være enda høyere, men det er altså delt ut ca. 10 milliarder kroner bare i 2010 til selskaper som ikke betaler skatt i det hele tatt, som kun har utgifter, og som kun driver med spekulativ letevirksomhet. Og
svaret industrien nå selvfølgelig kommer, ja, men se, nå har de funnet dette fantastiske feltet da, sånn, og det kan man si mange ting om, altså de som har funnet dette feltet en gjeng med Statoil-geologer, både i Lundin og de som i Statoil, det de som har funnet dette feltet her. Men først og fremst har effekten av denne liberaliseringen ført til at i stedet for det som var målet, nemlig at selskapene skulle gå inn og investere i allerede etablerte felt, fordi man så en tendens til at store selskap ville ta ut grunnrente. Altså, de har lært seg at de kunne ta ut grunnrente ved å stikke av før produksjonen nede. Så det var utgangspunktet for de store selskapene. Derfor så så for eksempel, ikke sant, produksjonen faller, så overskuddet 20%, og så går det under 20%, så stikker de av. Fordi at det lønner seg ikke for de har en mulighet til å ta kjempeprofitter. Og det har åpnet en mulighet for andre selskaper, og sånn sett så var det, kunne man si at det var fornuftig at det ble incitamentet til å gjøre dette her, men stort sett så gikk alle disse investeringer til spekulative leteprosjekter, som man fant veldig lite, og som førte til at investeringen i allerede etablerte felt, for å få produksjonen ut her, den var relativt liten, og det ble et utvalg fra oljeindustrien selv, om utvalget konkluderte nettopp med at det det som har skjedd. Det sånne ganske tunge aktører i oljevirksomheten, ingeniører og andre fra en del selskaper, store selskaper, som sier at politikken har vært mislykket, og vi har nesten ikke fått noe mer ut av de etablerte feltene. Hvis vi investerer det i stedet, så vil vi kunne øke produksjonen. Og så da, oppå alt dette her, så finner man da dette feltet. Jeg sa at Ekofisk-feltet ble funnet kanskje, det har sagt i mange sammenheng i hvert fall, på det best tenkelige tidspunkt for Norge. Dette etter min mening, det verst tenkelige tidspunkt å finne et stort oljefelt. Fordi at nettopp, altså vi i en situasjon der vi har skrudd aktivitetsnivået ekstremt høyt opp, der det skaper store problemer for etablert industri som må konkurrere med en finanskrise. Du viste til lønnsnivået her, ikke sant? Når lønnsnivået i Norge opp, så skyldes ikke at staten og kommunen gavmild, det skyldes et ekstremt press i den dominante næringen, først og fremst, som oljevirksomheten. Og så skal man da opp på dette her, sette i gang utvikling av to store, nye felt. Hva vil det føre til? Jo, det vil føre til at sysselsetningen vil øke ytterligere, selv om da de resterende reservene fortsatt vil være mindre og mindre og mindre. Altså helt uavhengig av dette feltet. Og tenk hva vi kunne gjort i stedet. Det jo så åpenbart. Så jeg har ikke fått snakke så mye om det moralske farlige med oljefondet, men det da spredt i masse finansmarkeder rundt omkring, stor usikkerhet. Her kunne vi ha bestemt oss for å legge en del av oljefondet i Nordsjøen. Så la det ligge der, rett og slett. Så det det mest effektive måten å lagre en ressurs på. Jeg har overskuddet fra avkastningen fra oljefondet her, fra 2000 og frem til i dag, der da det begynte å vokse. Vi vet at hvis man hadde i stedet hadde også hatt olje tilsvarende samme verdi i den samme perioden, så ville den vært mange, mange ganger så mye verdt. Det ville vært mer lønnsomt for Norge å la olje ligge i den samme perioden. Vi vet ikke hva som vil skje med prisene fremover. De vil antageligvis gå opp og ned. Ikke minst fordi det du beskriver ganske godt her. Oljen også skrudd spekulativt opp nå. Det ikke bare etterspørselen som driver, det massevis av spekulasjon. Det betyr at det kan punktere på Norge kan ramme start. Nettopp fordi at de har skrudd aktivitetsnivået så ekstremt høyt opp. Dermed det så mange små felter som avhengig av marginene for å fungere. Som en gang det faller under et visst punkt, så vi plutselig i en krise. Og så bare tenk hvor dumt det da, å oppå der og legge på to kjempestore felter som gir stor lønnsomhet, og som dermed selvfølgelig vil trekke seg til seg alle investeringer, ikke disse små marginale feltene, som det bra å få mer ut av. I stedet så kunne vi hatt dette prosjektet her om 10, 15, kanskje 20 år, når det reelt går nedover. Da kan vi sette i gang aktivitet på dette feltet. Da vet vi mer om miljøkrisa. Da vil vi ha større bruk for det i forhold til ringvirkning i norsk økonomi. Da vil vi ha større, antageligvis, mer verdi av dette feltet, fordi at oljeprisen historisk høyere. For det det aller mest sannsynlige. Men selv om den ikke høyere, så vil vi allikevel kunne produsere lønnsomt fra dette feltet, fordi at i motsetning disse småfeltene som det ikke blir produsert av i dag, fordi at man da styrer alt investeringer inn mot å skumme fløten. Så du har jo prøvd å stoppe meg, men der gjør seg det jeg vil da. Sånn, vi har fått en gavepakke, samtidig en liten sånn heroinpille. Helt avhengig av hvordan man bruker det. Jeg mener nå bør man gå ut med krav rundt dette, si stopp. Og så kan vi diskutere hvordan man skal stoppe dette her. Men jeg mener at
selv næringen selv, altså store deler bortsett fra det norske og Erik Heiane, så lønner dette seg egentlig for dem også. Hvis de i stand til å løse seg fra det jaget de involvert i. Fordi at det industrien selv som blir rammet hardest når fallet nødvendigvis kommer på et eller annet tidspunkt. Ok, takk for det.